Da skal jeg vise hvordan du kan administrere og distribuere møteopptakene dine fra Teams. Det jeg har gjort nå, det er at jeg har gått inn på denne adressen som er web.microsoftstream.com. Du går inn på den adressen, og hvis du ikke automatisk er logget inn, så logger du deg inn med din konto tilhørende din organisasjon. Så går vi til der det står mitt innhold, så trykker vi på denne pila. Og for å finne opptakene fra møtene dine i Teams, så går du inn der det står møter. Klikker på den. Her vises de møtene som du har gjort opptak av. Hvis du klikker på disse tre prikkene lengst til høyre, så kan du velge trykke her på del for å få en delingskobling som kan deles innenfor egen organisasjon. Eller jeg kan laste ned videoen og distribuere den eventuelt i andre kanaler. For å oppdatere detaljer, tilganger og andre innstillinger, så trykker du her på denne pennen. Her kan du gjøre de editeringene du ønsker. Husk at du kan gå her på del med, og dele med personer eller andre kanaler eller andre team. Vit at det er bare mulig å dele innenfor din institusjon. Husk å trykke på publiser etterpå.